Det er planer om å bygge flere kortbaneflyplasser i det indre Østlandsområdet. To flyplasser er planlagt i Hallingdal og en i Valdres. Det er forholdsvis korte avstander mellom de tre aktuelle stedene, men det har ikke lykkes å få til et samarbeid om prosjektene. Tvert imot har det oppstått strid mellom Hallingdal og Valdres om flyplassene. Det arbeides altså med tre forskjellige prosjekter i Buskerud og Oppland fylker. Dagali og Klanten i Hallingdal og Leirin ved Fagernes. I luftlinje er det ikke store avstandene mellom de tre stedene. Etter landeveien er det klart at Dagali skiller seg ut med forholdsvis lang kjøretid til Klanten på Golsfjellet og Leirin ved Fagernes. Dette har da også fylkespolitikerne i Buskerud tatt konsekvensen av, og anbefalt at Dagali får sin egen kortbaneplass gjennom en utbygging av den allerede eksisterende flystripen på 800 meter, som i dag brukes av småfly i Dagali. Det er meningen at Dagali skal få status som regionflyplass for Øvre Hallingdal og Numedal. Klanten har allerede en flystripe på 1100 meter, og har siden tidlig på 50-tallet blitt brukt som småflyplass og vært et senter for selvflysporten i Hallingdal og Valdres. Mens byggingen av Leirin i Valdres vil koste rundt 20 millioner kroner, vil det trolig komme på under 10 millioner kroner å bygge ut Klanten til en fullverdig flyplass som kan komme inn på kortbanenettet. Her på Leirin ved Fagernes er det planer om å bygge en flystripe på knapt 1000 meter med terminal og betjeningstårn, et anlegg som fullt ferdig vil koste rundt 20 millioner kroner altså. En konsesjonssøknad vil trolig bli positivt behandlet av Stortinget, og planene er kommet så langt at Valdres Lufthavn, som prosjektet heter, blir anbefalt i stortingsmeldingen om luftfart som skal legges fram i første kvartal nå i 1983. I dag er Valdres kommunikasjonsmessig i en bakevje, og denne delen av Oppland fylke er av de dårligst stilte når det gjelder kollektive trafikktilbud. Når aksjeselskapet Valdres Lufthavn avholder sin første generalforsamling tirsdag, har allerede 800 personer tegnet aksjer for 570 000 kroner, og bare det skulle vel fortelle om interesse blant folk i Valdres for å få til sin egen flyplass. Påskelunsjen på Golsfjellet i dag, og stemningen var høy. Den store påskefesten på Golsfjellet blir stadig mer populær, og i dag slo arrangørene til med knallvær og gnistrende musikalsk underholdning. Aldri har så mange funnet veien til dette ete- og solgilde. Det ble sagt at over 6000 satt der i Sørhellinga. Men for et par år siden var det også stor pågang og trengsel på Golsfjellet. For to år siden synes jeg det var veldig bra her. Da var det også kjempesånt vær som i dag. Og... Men det var da det var bare én do her ned. Du står i en og en halv time i kø. I dag var dokapasiteten tredoblet, og det ble ikke meldt om panikk fra den kanten. I det hele tatt var stemningen høy som vanlig, for Hallingen har sans for festtradisjoner. En ny slik tradisjon har disse påskegjestene fra Torpo begynt i år. Får vi vise frem skia våre? Jaha, er det ekte ski? Fem på samme ski.